Sword Hunter badge. Thank you, chapter. Men jeg må holde seg nærme da, hva tror jeg? Det er sånn sett. Tungt da. Du, det er en sånn her den her. Åpner den lenteren, Ingvar. Ja, ja, men jeg har jo puls på 250 eller noe. Så, har du glede? Tror jeg får hjertet inn. Ja, men her skal du se gleden, vet du. Joy.